Velkommen skal du være, Vidar Larsho. I dag så har vi en ny episode av Motropolis. Yes! Selvfølgelig har jeg ikke fått disse kommentarene fra forrige uke, fordi vi tar opp noen episodeprat. That's life. Men sånn er det. Vi kommer med en ny statue. I dag har vi kanskje en statue, jeg vet ikke. Kanskje. Vi finner ut av det. Vi finner ut av det. Jeg lovte en statue. Jeg har en statue. Never mind. Ok, Chilo. Ja. Det er basetid. I dag skal vi begynne å bygge på en ny base. Vi skal det. Hva er planene om den? Det skal være delvis under vann, har vi funnet ut av. Og jeg tror egentlig jeg bare slår ut det her akkurat nå. Jeg hører noen slimes. Jeg vet ikke om du hører noen slimes, men jeg tror vi er her. Vi er her. Oi, her var det mange. Oi, jeg er så dumme slimes. Sånn. Get wrecked! Sånn, står jeg her oppe og ser. Ja, det er ikke noe nytt det da. Har vi marble? Kan du gå og sjekke om vi har noe marble? For jeg har veldig lyst til å lage base av marble. Mhm. Har vi minet så mye marble egentlig? Jeg tror ikke vi har minet så mye marble, skjønner du. Men kanskje... Siden det er vel mye chunks av det. Vi har 64 pluss 17 i den i hvert fall. Og det vil si at det er mer marble der nede. Og så har vi 28 der. Jeg har 5 her. Ja, men da har vi i hvert fall en del. Det kommer an på hvor mye vi skal på en måte lage ut av det, tenker jeg. Ja, men må vi... Vent da. Nei. Jeg skal tippe ned der og se om jeg ser noe. Der er det marble, for eksempel. Men jeg har bare... Skal jeg mine det, eller? Ja, vi kan mine det. Det som kan mines, holdt jeg på å si. Det er bare å hoppe ned. Da, de stedene du ser ting i veggene, så kan du hoppe ned. Mine det som mines kan. Mellom disse episodene så har vi også begynt litt på å lage ME-system. Så jeg har egentlig tenkt å sette opp det også i dag. Så jeg tenkte jeg skulle be Chilo lage basen. Begynne på basen. Og så skal jeg selv begynne å lage ME-systemet. Men Mine, du har lyst til å gjøre det motsatt da? Nei, det tror jeg ikke er så veldig god idé. Nei, fordi du kan ikke noe. Jeg kan litt, men ikke så veldig mye. Skal vi se. Da har jeg nesten tatt av marble som er her. Basalt, skal jeg ta det også, eller? Hæ? Skal jeg ta basalt da? Ja, det kan du gjøre. Det er en ganske fin kombinasjonsblokk, synes jeg. Så, det går ganske sakte nå, altså. Jeg tror det er litt lite strøm i... Jeg tror den er... det er faktisk lite strøm. Jeg skal stoppe reaktoren nå, for det er... Fyll på litt fuel etter hvert. Nei, fuel er det masse. Det er det nok, ja. Hva er det vi mangler da? Det vi mangler er egentlig at vi burde ha en større generator. Det er der ting er, helt oppå siden. Det er der ting er. Ja, den bruker for mye strøm. Ja, altså vi bruker for mye strøm, men den klarer å pushe ut. Så med en gang vi får opp ME-systemet, da må vi jo ha strøm hele tiden for å nå ressursene. Ja, det er jo RIP-strøm da. Ja, så det vi egentlig trenger er en 5x5-generator, men jeg kan se det på det utenfor episodene, siden de har sett hvordan man lager en generator nå, så da kan jeg se på en 5x5 utenfor episodene. Ja, veldig bra. Du er så flink. Jeg vet. Du tar initiativ og... Jeg vet. Så det vi har gjort mellom episodene er at vi har laget en controller, så har vi laget... Hvor var det vi putta den? Vi lagde... I Iron Sista putta jeg det. Ja, du putta controlleren i Iron Sista, og så har jeg en subscriber, og har jeg laget, og så har jeg laget en charger. Ja, chargeren, og så putter jeg den siste. Inscriberen? Det vet jeg ikke, det var ikke jeg borti. Jeg vet ikke helt hvordan man bruker. Skal vi se, nå skal jeg teste. Er det inscriberen, er det... Får den strøm nå? Ja, det gjør den. Bra, for da kan den egentlig bare være sånn. Jeg tror den trenger strøm, jeg husker ikke om den trenger strøm, jeg lurer på det. Så kan vi ha ved siden av der igjen. Nå, dette er bare midlertidig. Jeg vet det blir veldig støkt sånn det er nå, men det er bare veldig midlertidig. Så får chargeren strøm. Og så ved siden av der igjen. Jeg vet ikke om vi skal gidde å sette ned ME-systemet enda, eller? For det er ikke noe vits det, tenker jeg. Nei. Det skulle vi kanskje ha i nybassen, burde ikke jeg? Jo, før vi egentlig er der, tenker jeg. Det vi trenger jo er jo silikon. Som jeg ikke husker hvordan man lager. Det lager man gjennom... La la la. Det er Ender IO. Det er en... Man har en pulverizer. Ja. Det er jo ikke så dyrt å lage. Eller er det det? Nei, det er ikke det. Da kan jeg kan lage en pulverizer. Skal jeg lage sånn marble brick, eller skal jeg bare bruke vanlig marble? Det du må gjøre er, du kan ikke lage det, men du må ha noe som heter en chisel. Kjenner du til det? Chisel? Kanskje? En helt vanlig chisel. Og fra chisel... Carpenter's chisel? Nei, en chisel fra, fra chisel 2. Så den er på side 2, det kommer opp på hvordan oppløsningen er der. Den ser la la la.
Hvor er den chart? Hvor er det chisel nå? Søk på chisel 2. Bare søk på chisel 2, så finner du, så finner du den 2. På siste side. Den, ja, ja. Den lages egentlig bare med en stick og tre iron, så det er veldig greit. Ja. Og iron har jeg på meg, så jeg kan egentlig lage det jeg. Du kan lage det du, siden du jeg kan lage det, ja, iron, ja. Ja, da får du mer iron, skal vi se. Jeg har full kontroll. Har du full kontroll, ja, det er bra. Ja, det er bra. Skal jeg lage pulverizer så lenge da? Ja, hvordan bruker jeg skisteren? Høyreklikk på den. Ja. Og så bare bruker du den med å legge ressursen din inni midten. Og da får du masse alternativer som du kan lage. Dette blir, det er bra, for jeg håper å si du må gi meg den, så jeg kan vise deg hvordan de viser de hvordan du gjør det, men jeg kan jo bare bruke ditt opptak, så det er veldig bra. Mm-hmm. Hva bruker jeg, hva skal jeg lage? Kom med noen eksempler, så kan vi se hva vi har lyst på. Skal vi se. Oi, nå lagde jeg plutselig 63 stykker av den, ja. Hva sa du? Det er bakoverkompatibelt, ja. Det er det. Det er veldig bra. Det er bra, det er veldig bra. Ja, det er, synes det jeg, ja. Er den? Så Tin Gear. Er det, det er fra Tinkers, eller Railcraft, eller Mechanism, eller egentlig hele pakka, så jeg kan egentlig bare finne fram alt fort. Ja. Tin. Jeg er klar, jeg ikke bruker Freps til å tape, altså. Det hadde vært veldig plagsomt akkurat nå. Hvertfall med to opptak. Ja, ikke nødvendigvis det, men jeg driver og, jeg har så svær skjerm, så jeg driver og klikker utenfor skjermen hele jævla tida. Da trykker jo alt mulig opp. Skal vi se, her har jeg noen forslag. Vi har den. Ok, bra. Så har vi den, og den, og den. Jeg liker den her ganske godt, jeg. Jeg tok ut aluminium, men skulle egentlig bare ta ut tin. Den her? Den her, ja. Ja, den er veldig fin. Den her er også veldig fin. Ja, det er jo den, det er jo marble brick. Ja, det er vanlig marble brick fra Project Red. Mm. Lagde du den også med marble fra Chisel 2? Ja, jeg fikk lage den i Chisel. Hva synes du da? Vil du helst ha? Hvis du setter, lag en til av den her. Det ser som badegulv der. Lag en til av den her. Ja. Og så setter du den ved siden av, så ser du hvordan det blir. Oi, nei, det var feil. Nei, det var feil. Nå skruer jeg opp hele greia nå. Skal vi se. I mellomtiden så skal jeg lage, skal vi se, jeg skal bruke all den tinnen vi har. Og så skal jeg smelle den. Ok, det ble ikke så veldig fint. Det var det jeg var litt redd for, skjønner du. Da bruker vi heller vanlig marble brick, da. Jeg skal bare, jeg kommer og ser. Nei, ikke sant? Så bruk heller vanlig marble brick, du. Ja, det er liksom... Jeg tror de syns det... Passer litt mer sammen. Og det går sammen med basalt også ganske bra. Ja, de eventuelle seerne mine. Mm. Som jeg kaller dem. Neida, jeg vet ikke hva jeg egentlig hadde kalt det. Det er Bye Bye Hugen som kaller dem det. Eller pleide å kalle dem det. Eventuelle. Ja, eventuelle seere. Da de hadde 20 seere, så sa de 20 subscribers, så sa de eventuelle seere, for de var ikke sikre om noen kom til å se videoen deres. Det er ganske eventuelt. Ja. Så, og nå er det faktiske seere, da. Har de, blitt, ja. De har blitt oppgradert til å være fra tilfeldige til faktiske. Eller eventuelle til faktiske. Skulle ikke den... Jeg stoppet jo hele generatoren, jeg skulle ikke stoppe den, jeg skulle... Kutta strømmen til den. Sånn at den kan få charge seg opp litt. Åh, kom igjen da! Sånn, ja. Var det tårn vi skulle bygge ut for her, eller? Ja, det var tårn jeg tenkte. Jeg vet ikke om det, eller, hva synes du? Jeg tror det kan bli bra, ja. Hvis det er et liksom et tårn av typen som går sånn her, jeg vet ikke hvor vi skal ha den, om det skal, ser du det er creeper i gulvet her? Oi, er det du som har lagd, eller? Nei, det er ikke jeg, det er random. Oh. Så hvis du lager et sånn type tårn som det her, nå bare sketcher jeg opp. Skal vi se, jeg må tenke der, og så bort sånn. Og den typen, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner. Kontekst, jeg får ikke fjernet det, så du får eventuelt bare gjøre det du. Og så tre. Og så tre bort, og så to, og så tre bort, og så to, og så tre bort, og så to. Yes, sir. Jeg vet ikke hvor høyt det skal være, men det skal være, jeg tror det skal være sånn lite hobbit-tårn. Ja. Tenker jeg. Det skal jeg nok få til. Skal jeg ha marble i bunnen, eller skal jeg ha basalt i bunnen? Marble. Marble er finest. Basalt er egentlig best som tak, føler jeg. Ok. Det er det jeg er mest av, da. Ja, så det er egentlig bra. Men har du tatt all marble? Jeg har for eksempel 50 marble på meg. Jeg har... jeg trenger litt mer marble, ja. Her har du 50. Takk. Og så kan du gå og hente... Har du vært i diamond-kistene? Det har jeg ikke. Nei. Eller jo, det har jeg faktisk. Det har jeg. Du har marble fra diamond-kistene? Ja. Ja. Det er bra.
Det er bra. Hvor mye strøm har den nå? Den må egentlig bruke, den bør sikkert bruke hele resten av episoden på å lades opp, for det er så latterlig mye med strøm. Det er så dyrt. Quarry er så sykt dyrt, men det er veldig effektivt da, så det er veldig greit. Det er verdt. Det er verdt det. Det er jeg helt enig i. Skal vi se. Hva skjedde med den tinnen min? Den som jeg skulle bruke for å lage molten bronze, ja. Det var det jeg håpet på. Molten bronze. Jeg må bare google litt her. Sånn, mens vi er i gang. Bronze is an alloy created by combining molten copper and tin. Så hvis jeg tar ut alt koppere, så burde jeg klare å få det jeg skal. Nå tok jeg jo selvfølgelig, hadde jeg bare 80 nuggets, men det får bare være. Skal vi se. Der har jeg 6 nuggets, så supert. Så den ble vel selvfølgelig ikke en blokk, gjør det det? Hvis jeg er heldig, det blir ikke en blokk, det mangler litt grann for å bli en blokk. Søren, ass. Ja, ja, ok. Da får jeg bare smekke den vekk da, men det får jeg gjøre etterpå. Så skal jeg slenge inn alt tinnet mitt. Tin gravel ore. Det var copper, silver. Jeg husker ikke om man kan gjøre silver, om det blir til tin. Om man kan gjøre det til tin på en eller annen måte. Jeg tror det. Jeg trodde det jeg jo. Men det er kanskje ikke mulig. I don't remember. Jeg husker ikke det, tror jeg. Det kan sikkert være noen i kommentarfeltet som kommer og sier at man kan gjøre det, eller ikke kan gjøre det. Oi, det var en meteor. Den streiket oss bra. Jeg håper vi får tinn av det her nå, hvis ikke så blir jeg litt småsur. For jeg må lage en pulver. Streiket den inn i bassen? Hæ? Streiket den inn i bassen? Nei, det har ikke landet noe i bassen nå. Det er bra. Det er bra. Det er litt skummelt, synes jeg, med meteorer. Det er det, ass. Jeg er helt enig. Skal vi se. Der har vi molten tinn, ja. Perfekt. Jeg må ha meg en pickaxe igjen. Tydeligvis. Skal vi se. La, la, la. Jeg hadde et bilde med en... Ja, der var den. Jeg fant den. Der har jeg den statuen. Jeg måtte bare finne ut hvordan statuen ble. Hvordan går det, Chilo? Du er så stille. Det går veldig bra. Du går jo faktisk fort fremover. Så går jeg på baksiden, og så er den ikke bygget opp i det hele tatt. Jeg prøver å eksperimentere litt, med litt... Du kan lage... Kan du ikke lage stairs? Jo, du kan lage stairs av basalten. Kan jeg det? Hvis det er basalt brick også? Botania basalt. Oi, du kan lage du kan lage basalt brick stairs, ja. Kult, da gjør jeg det. Det er kanskje litt bedre. Og det får jeg flere av også, eller? Hæ? Da får jeg litt flere av det. Det vet jeg ikke. Jeg tror det. Sånn trappefysikken til Minecraft. Det husker jeg ikke, men det jeg husker, min gode mann, er at jeg skulle lage meg en pickaxe. Så jeg ikke har en liggende i bare her. Det skal du få lov til, min gode... Pickaxe! Det er bare en vugle pickaxe, den suger. Der var det en åsmue pickaxe med 19 i helt. Det er bra. Det er akkurat det jeg trenger. Jeg trenger egentlig bare én, så. Sånn, smekker vi ikke til coveren, og så setter vi den tilbake. Bam! Og da skal jeg ta ut litt av det tinnet som er her. 9, 18, 27, 36. Ok, da har vi ikke nok til å lage 4 tin gears, men det... Eller tin blocks, men det er bra. Jeg har ikke gjort noe produktivt under den formen her, jeg er ganske produktiv, føler jeg. Ja, det kan jeg være helt enig i. Block of tin. Sånn, og så skal jeg prøve å lage tin gear. Skal jeg prøve hvor raskt kan jeg lage tin gear. Se, pulverizer. Boing. Og der er machine frame-en. Tin gear. Kan jeg ikke bruke det? Skal vi se. Tin gear. Gidder ikke å drive og stresse med innvar, ass. Det er så jævlig dritt. Ja, det blir fort, ass. Jo, ass. Det kan jeg, for jeg kan gjøre... Det grunnen til at jeg ikke får gjort det der, er fordi jeg har ikke silver på meg. Eller jern, unnskyld. Sånn. Jeg må skuffe deg, Håvard. Ja? Jeg har ikke riktig basalt til å lage sånne drapper jeg ønsker. Nei, ok. Så... Da blir det bare blokker. Ja, det får bare bli sånn, inntil videre, holdt jeg på å si. Det er ikke så mye å gjøre med det, føler jeg. Jeg føler det sånn, det er ikke det egentlig. Det ødela det jeg hadde plassert ut, da. Kan jeg bruke? Der ja, det er en machine frame.
Og så kan jeg bruke copper. Må jeg lage copper gear? Har jeg copper? Har vi copper? Copper, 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 copper. Det har vi jo. Kaffe, copper. Selvfølgelig ingenting av. Det må jo være copper i Corin. I Corin er det copper. Ja, der er det copper. Det lover jeg. Det er bra, det er bra. Det er alltid copper i Corin. Nei, i copper i Corin. Men du, Chilo. Ja. Kan du hente en pallet til meg? Det var da farken til Mas da. Ja, jeg vet. Jeg vet ikke hvor jeg skal plassere den nye statuen. Jeg får gå bak. Sett den her, ved siden av meg. Ja. Det er plass. Eller noen, ja, det er plass der, ja. Det er perfekt. Jeg måtte jo bygge opp alle statuene våre inne. Skal se. Hammer. Han heter, han som får statuen i dag. Det er så mye som la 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 Rainbow. Jeg håper jeg har skrevet navnet hans riktig. Rainbow. Ikke Rainbow. Rainbow Fish 140. Oi. Oh yeah. Hvorfor får han statue? Randomize, randomize. Han eller hun? Han får statue, og det er kanskje dumt å si, men han ringte meg okay. På telefon. Og så fortalte han at han hadde en skoleoppgave. Mm. Og til skoleavisen de la har. Og i den skoleoppgaven så skulle han, ville han intervjue meg. Ok. Så derfor får han en statue. Ikke intervjuet bra? Jeg vet ikke, jeg har ikke lest det. Jeg tror ikke han sender meg det heller, for å være helt ærlig. For det er sånn der på papirutgave. Det er ikke sånn se og hør sladder greier. Nei, det er ikke, nei. Jeg håper ikke det for guds skyld, for min egen del. Det blir ikke så gærent det tårnet der da. Du kan jo bruke Havslabs da, eventuelt. Ja, Havslabs, det kan jeg bruke. Gjorde det. Men, ja, så folkens, dere vet hva dere må gjøre hvis dere vil se mer om Metropolis. Chiloman, har du noe sykt til forsvar? Vær så god. Ja, lik gjerne videoen hvis du vil se det så. Abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det da. Og kommenter gjerne under hvis du har noe på hjertet. Snakkes vi i en senere episode. Ha det bra. Ha det.